Skolen er en viktig arena for forebyggende arbeid. Læreplanen legger til rette for at barn og unge skal få kunnskap om hvordan man best kan ta vare på egen helse ved å spise sunt og være fysisk aktiv. Men skolen alene kan ikke berge folkehelsa. Høyre mener det avgjørende å forsterke samarbeidet skole-hjem på dette området. Skolen må bidra til å gi foreldrene innsikt i forskning om betydningen av at barn spiser frokost, har med mat på skolen og er i aktivitet også etter skoletid. President, Høyre vil legge til rette for daglig fysisk aktivitet for elevene. Kommunene må utfordres til å utnytte det lokale handlingsrommet bedre, og kan for eksempel organisere skoledagen med lengre pauser, som gir elevene større mulighet til å være fysisk aktiv. Men det er unektelig, president, et stort paradoks at vi aldri har hatt flere kilometer med gang- og sykkelveier, men vi har aldri heller hatt flere foreldre som kjører ungene til skolen, eller unger som får skoleskyss. Samtidig har vi undersøkelser som viser at det å gå til skolen faktisk er den beste starten på skoledagen, fordi at elevene da møter mer våken og kvikkere og får større utbytte av den første delen av skoledagen. En god skolehelsetjeneste er også viktig for å forebygge og hjelpe de mange barn og ungdommer som sliter med psykisk sykdom. President, å forebygge skader kan gi et betydelig bidrag til bedre folkehelse. Skadeforebyggende Forum er koordinator for 20 kommuner og Sogn og Fjordane fylke, som alle er sertifisert etter Verdens helseorganisasjonsstandarden Safe Community, eller Trygge lokalsamfunn, som det heter på norsk. Harstad ble i 1994 første norske sertifiserte kommune, og i komitéinnstillingen er det jo vist at Harstad sammen med Os i Østerdalen har gått i front for systematisk skadeforebyggende arbeid med godt resultat. I Harstad har helsesøster Solveig Rosterbakken og kirurg og professor Børge Ytterstad vært pionerer og satt varige spor etter seg. For folkehelsegevinsten er udiskutabelt når skoldingsskader hos små barn er så godt som utrydda, og når man i kommunen og eldreomsorgen har fått oppskrifter på hvordan lårhalsbrudd hos eldre effektivt kan forebygges. Samarbeid på tvers av forvaltningsnivåer og sektorer og god ulykkesstatistikk har gjort det mulig å sette inn treffsikre forebyggende tiltak. President, trygge lokalsamfunn bygger på en modell og metode basert på tverrfaglig samarbeid og lokal innsats på tvers av offentlig og frivillig sektor. Gevinsten av større satsing på ulykkesforebygging er økt livskvalitet, bedre utnyttelse av sykehuskapasitet og klok samfunnsøkonomi. President, ulykke er dødsårsak nummer 1 i aldersgruppa 1-44 år, ikke kreft eller andre sykdommer som mange kanskje tror. Bedre kartlegging av ulykkesårsaker kan derfor være nøkkelen til sparte liv og flere gode leveår. President, et godt skaderegister er derfor et godt folkehelsetiltak.